Stor spenning knyttet til denne karen også, som vi ikke har sett så mye til akkurat de siste månedene. Kan han gå for sin tredje VM-titel her i Tokyo? Dette er Stefan Lambiel fra Sveits. Ja, nå er jeg veldig, veldig spent på Stefan. Han har jo lite konkurransetrening denne sesongen. Det er filmmusikk vi skal få høre. Blood Diamond. Ned på trippel aksel. Og så blir det også mislykket kombinasjon. Dobbelt tåløp, dobbelt tåløp. Der var det bedre. Trippel ut etter trinn. Det trengte du, Stefan. Gode piruetter har han alltid. Om ikke annet så er i hvert fall piruetten Stefan Lambiels fantastiske varemerke. Og han er jo en utrolig kunstløper å følge på isen, Stefan Lambiel. Men jeg tror dessverre at gullsjansen er spilt. Og dette er ikke den Stefan Lambiel som vi har sett tidligere. Nei, dette her holder ikke målet teknisk i hvert fall. Han... Vi gjør jo to store feil. Fall på trippel aksel, og kombinasjonen blir jo også helt mislykket. Og piruettene er gode, som du sier, Julie, men jeg har jo sett det med enda mer sprut og energi tidligere, så det er ikke vanskelig å se at Stefan har en lang vei å gå før han er tilbake i det slaget vi husker han fra i fjor og forfjor. Fin posisjon i lufta, men han ser helt forvirret ut der han, når han faller. Jeg kom til å si at det var dobbelt-dobbelt-tåløp, men det var det selvfølgelig ikke. Det var trippel-dobbelt-tåløp, så han gjør jo på en måte den kombinasjonen som er påkrevd.
men var ikke det han var ute etter. Han var ute etter kvadruppel. På piruettene så har vi jo sett han nesten rotere dobbelt så fort som det han gjorde i dag, så dette helt klart ikke den Stefan vi kjenner. Men jeg synes det veldig bra at han prøver å komme tilbake igjen, så vi får bare håpe han vil fortsette å trene og komme tilbake. Det jo ikke uvanlig at disse løperne på dette nivået får motivasjonsproblemer, og det skal mye til å holde trøkket og motivere seg på nytt og på nytt. 21 år gammel Stefan Lambiel. Debuterte i Europamesterskapet i 2001 i seniorklassen. Og her ser vi poengene. 35,85 for teknikken og 37,85 for programkomponentene. Et poeng i trekk ser vi for fallet hans i aksel. Og jeg synes han skal være fornøyd, jeg, Stefan Lambiel, for han går inn på en tredjeplass. Bare ett poeng foran Evan Lysacek. Ja, ett poeng etter, mener du? Etter, mener jeg, ja.